Det var sist så Vegard spille mot en skikk. Ja, da... Sånn sett så kan jo Norris ha en liten fordel der, da. Ja, spørs... We want things are back. Du, Chris, vi skulle team i dag, og så du ikke her. No! Vi må få spilt i uka igjen, Chris. Jeg trenger mer prakk. Jeg må komme meg til Eclipse. Men skiken til Marius virker ganske overbevisende nå i starten oss. Men Vegard trenger kanskje bare finne ut hva skiken Jeg tror at Vegard vil bli sterkere og sterkere og lengre sett det blir. Ja. Han har ikke spilt så mye mot skiken til Marius, så trenger kanskje han trenger tid, liksom. Ja. Nei, du kan ikke gå for den. Det er en grei fastball, liksom. Ja, Philip, kan ikke du dra fram en sånn over Triforce game på Eclipse igjen da? Det hadde jeg trengt. Åh! Se på der! Så rask. Gutta! Jeg tror ikke det loser semis lenger. Jeg tror ikke det heller. Ja. Det bra noen føler meg. Jeg kan ikke skrive. Men da har vi faktisk... Ja! Da har vi faktisk Askeflink tatt et stokk til, så... Nå har han en hel stokk ledelse. Ja, det... Det har fått jeg abuse veldig mye skikk, da. Det lett å klare ganske mye det vi gjør. Ja, det er vel skikk størst... En av de største svakhetene. Men counter, det liksom bra spekset back ears eller grabs. Du må gjøre det i stedet. I stedet for. Men du må... Altså, lave spacea aerials på shield fra Sheik, det må du respektere like som en aerial fra Fox, ass. Det... Du har ikke tid til å acte etter det, liksom. Ja. Så det mange folk som slipper skjold, og så taper de på grunn av at de liksom... åpner seg opp, da. Ja. Ja, det var synd det der med... Vegard der, altså. Vi ser for eksempel mange sheiks liksom, på høyre nivå liksom, går for bare aerial, og så går de rett på grabben. Fordi det er liksom mix-upen til at folk bare holder skjoldet etter at de gjør aerial. Ja. Det burde du bli flinkere på, blant annet. Du spammer veldig mye F-tilt og downsmash etter at du har gjort en aerial. Begynner å grabbe i stedet for, bare rett etterpå. Ja, burde kanskje det. Å, det var en grei crash cancel. Du kan ikke dash-attack på 20% mot Fox, det tror jeg ikke er så veldig lurt. Vi fikk klar stilling mot B-Tips og V-Dog. 3-1. Ja, jeg tror Vegard må være litt mer disiplinert på punishene på recovery til Sheik. Ja, det å ta skik når du prøver skal liksom være ganske garantert liksom, hver gang du får skik offstage på 70%, så skal det liksom være ganske... For skik har så, det er så mye lag der. Ja, det er en del ting skik kan gjøre, men det er liksom... Det er ikke så mye. Nei. For kanten så er jeg liksom fornøyd. Nå har Vegard fått det momentum, nå har jeg faktisk hoved... Nei, jeg trodde han skulle uppe i stedet for. Marius klutsjer ut, altså. Men Vidor fikk ganske mye momentum mot slutten av det gamet. Er det mange viewers? Jeg vet ikke, ass. Jeg har ikke sjekket. Vent da. Det er hele 23. Kanskje få opp den der igjen. Ja, vi kan få den over der. Åh, favorittbana! Åh, er vi tilbake til Band Stages? Hva er greia, liksom? Er det noen som har lyst til å spille Band Steps der? Legalize North. Legalize Brinstar. Ja, Brinstar, det er faktisk, jeg sier Band Steps, det er feil. Det er fra 64, da. Jeg forbinder det med den.
Coco da på bistbana. Favorittbana. Dette er typisk. Dette er typisk Andrew mitt move chic, liksom bare på offstage veldig fort. Og Ole. FD er også ganske bra sjakk Andrew mitt move chic. Jeg vil si at FD er det beste kan gå mot chic. Og etter det PS. Ja. Så er det vel Yoshi's etter det. Ja. Jeg synes Yoshi's er sånn der, du kan bli vegget ut veldig mye. Det, hun tar en veldig stor del av stationen. Ja. Åh. Vegget er litt for tregt ute på mange ting her. Åh, det var en bra backing. Tar dem altså. Gi ledgen altså, akkurat som jeg bruker å gjøre. Åh, der er han. Ja, bare et par sekunder hadde med å si i forhold til Randall. Gå på en frekk S-fett. Ja. Åh! Åh! Åh, det var saftig altså. Åh, lø! Åh. Så jeg holder Marius i hjørnet, ass. Men nå fikk Marius åpningen. Åh! Oh. Han hadde laser resetten, så jeg skjønner ikke hvorfor han ikke bare charger. Nei, noen ganger følger du magefølelsen. Ja. Han trodde han trengte å tech chase, men han trengte ikke det. Åh, gå for en mango. Moonwalk til back here. Du får ikke, det er ikke ofte du får den der up throw og shine på gode spillere, ass. De er klar for DI den. Åh! Den DI'en ut på, ass. Det var... Ja, det var liksom perfekte tidspunkt å snakke om DI'et. Han var ikke klar for at Marius bare, skal jeg surprise deg med en F-smash, liksom? Nei, den er jo dritsterk, så... Ja. Jeg har drept folk med sånn 58 på dem, liksom, fordi folk bare DI'er ut, så da var det sånn snakkes. Ja, det... Da gjør det vondt, ass. Nei, Vegard er... Han er litt for tregt ute. Han er der når skjoldet er oppe til Marius. Ja. Ser vanskelig ut for Vegard nå, ass. Oi, oi, så oi, oi. Lever han fortsatt. Klarte seg en stund her, men... Ja. Fader. Falkos. Jeg hater Falkos selv. Ikke så enkelt med Falkos, ass. Nei, der, jeg føler liksom du blir lokket ned så mye. Også når du først får en åpning, da, så må du liksom gå full commitment. Og hvis du er litt sen... Så mister du åpningen, da. Ja, altså... Og da er det sånn... Du kan punishe så hardt, ja. Også. Litt sen så er det sånn spot or shine, eller shield, også har verdens raskeste backer ut av skjold, liksom. Det er sånn... Plutselig har du masse smerter. Ja. Ja, jeg føler Marius burde gjøre det, ja, men han har fått litt suksess med skik nå, så... Du må bare ride momentumet når du først har det. Så er det jo viktig å gå for... Hvis du føler deg mer komfortabel med en karakter på en bane, så hvorfor ikke? Åh, for faen, det var en tatt squeeze. Kampen, altså! Det var en sweet spot, ass. Jeg tror ikke Marius forventet at liksom, man kunne sweet spot der. Custom combos. Ja. Ja, jeg tror det er litt mildtidig, ja, ass. Men det er greit å finne ny motivasjon i spillet, da, og liksom... Ja. Du finner suksess i andre karakterer, liksom. Nei, Needles.
Åh! Ser litt for sen igjen. Den oppbæren der, altså. Ja, den fortsatt kommer tilbake, ja. Nå burde det være ganske easy-peasy helskaren mot skikk. Får han backer, ja. Når du får han lenger inn på banen, liksom, da er det litt feil. Han kunne gått for, ja, up-throw backer, for eksempel, og så få han ut igjen. Det var mye bedre. Noe sånt, ja. Der, ja. Nei. Åh! Oh, det var nesten utenfor, da. Åh! Oh. Frekk. Åh, oh, typisk chic tactics. Up throw til plattformen. Dette burde ganske... Mm. Virkelig som man forventer at det skal lande litt annerledes, da. Ja, du har gjort det to ganger nå. Du skal ikke trenge ned mot skikt, det liksom bare... Du burde ha god nok tid, hver gang. Det var... hva var det, Marius? Det var det rareste jeg sett av en skik gjøre noen gang. Bare løpe av backer, og så dør du. Jeg vet ikke hva jeg skal si, liksom. Neida, Vegard... Men... ja... Her... ikke blir tatt av en fair nå. Ja, bra. Bare hold skik i hjørnet. Vent på rullen. Åh, bra backer. Åh, nydelig backer. Åh! Det er en pønner sjalu der, backer! Åh! Der, ja! Drar i gang. Ja, hvis han fortsetter å bli chic, så er det ja. Både Fountain og Dreamland. Hvis jeg hadde vært Marius nå, så hadde jeg kanskje tatt en stage hvor han hadde lyst til å gå chic. Ja. Nei, personlig så ville jeg kanskje gått til Dreamland. Hva kommer du han burde spille? Hvordan spiller Folko, eller hvordan spiller chic? Han, altså, jeg tror han kan få det til med begge deler, så jeg er mest på hva han føler. Hvorfor FD? Dette er faktisk det verste skik han spiller. Jeg skjønner ikke. Dette er liksom, dette tror jeg faktisk Vegard hadde valgt hvis han kunne counterpicket noen sted. Dette her er Falco Station. Dette her burde gått Falco. Ja, jeg er helt enig som først skal gå her, Falco. Dette her er liksom bana så å si alltid være med. Jeg skjønner egentlig si, for der er tech-chasen mye lettere, men som i PAL så er det den ganske vanskelig da. Ja. Nei, jeg... Men han gjør det ikke så dårlig da, men... Nei, altså, han... Det er jo innenfor, men... Men likevel, det er en stage han ikke burde... Jeg ville fortsatt ikke backa opp dette. Vegard venter på rullen, ass. In the reverse level. Åh, de har hardt inn på den fairen, den burde vært, nei, eller F-tilten da, burde vært en ganske hard fair da. Ja. Åh. Down tilt! Vegard, det er ikke... Hvorfor ikke down tilt? Det er ikke nødvendig å gamble på skik som recovery. Ok. Spesielt ikke på FD. Down tilt kan vel lede opp til en del, altså. Kan gjøre sånn at det blir enda vanskeligere. Nei, jeg mistet tekken her, altså. Det var trist. Selv om jeg er uenig etter valget, så ser det ut til at Marius Dark skal ha fått det til å funke ganske greit, da. Ja, det var det, men jeg føler det har fått mye i den gimpen i sted, så lenge ja, jeg ikke får det... gims. Nå
burde være en ganske... Nei. Dette... ser vi ikke så... Altså, Vegard har truffet I Texa der... så å si hver gang. Han ventet på rullen igjen, ass. Det har fått rullen hver gang fra ledge, men bortsett fra det, så... må vi bli litt bedre på edgeguardet. Ja, faen. Har de en på F-stilten, det ganske vanskelig, ass. Nå det på vei fremover I momentet. Ja. Det her... ser faktisk vanskelig ut for Vidog, altså. Ja, det, jeg hadde trodd at det her var stagen som han kunne faktisk ta med. Men, Nei, jeg... Dansmars har så hard commitment av skikk. Du burde liksom bare aerial F-tilt I semmer. Jeg vet ikke om du kan punishe like hardt på det, men... Oi da! Altså... Ja vel...